Da når 9. april kom, så var jeg på skolen, og da husker jeg det at Hornbø kom inn, som var lærer, da, og banket på døra og sa til frøken By at nå må du komme her, for da jeg må snakke med deg, sier hun. Og så kommer frøken By inn, og så sier hun det at det har skjedd noe forferdelig. Det er krig. Nei, altså, vi visste jo ikke hva som ville skje da, og vi hørte jo en masse lyder og sånn da, men vi visste jo ikke noe om det. Og så da, dagen etter da, så kom det da, hele Tønsberg ble evakuert, og da kom det en familie til oss, og det var 3 voksne, og så var det en guttunge på min tid, på min alder, og vi kom ikke noe særlig godt overens, for han var liksom bygutt, og jeg var jo fra Bondeland. Men det som interesserte meg da, det var at den 10. april, da, dagen etter at krigen brøt ut, så satt jeg opp på fjellet, og så telte jeg til 104 fly. Og det var jo bare tyske fly da, som kom, og da ble jeg jo veldig interessert i dette med fly. Og de dagene der, det var jo... Man var veldig usikker da på hva som skjedde med brødre og hva som var fremtiden. Da. Det var vi jo veldig usikre på. Det var en vanlig dag. Det var litt grått vær, men vi skulle levere poteter og vente en bil som skulle hente dem. Og så... Mens vi drev med det, så oppdaget vi et fly som kom inn over Oslofjorden med retning mot Oslo. Forholdsvis lav høyde, stort transportfly. Det var det første jeg oppdaget. Og da var jeg på tur inn, og det var altså om formiddagen det. Ja, ved 9-tida, tenker jeg, på dagen. Den dagen, da hadde jeg time på Sandefjord sykehus for også å få kontrollert det beinet som hadde brekt. Og jeg hadde bestilt drosje fra Rove og kjørte ut da om morgenen. Og da... Jeg hadde jo akkurat hørt i radioen, og vi hørte jo masse dundring ute fra sjøen. Og så hadde vi hørt i radioen da, at Tyskland angrep Norge. Jeg kom ut på sykehuset, der var det vill uorden, får jeg si. For da, de fleste de sykepleierskene og det som var, alle var opptatt med å henge opp blendingsgardiner. Så det måtte de ha. Men så var det noe to av de da, som kom, og så, for jeg var gipsa da fra stortoa og så opp hit. Og så visste jeg at det var grodd helt fint. Så jeg slapp å ha gips og greie på. Men jeg ble jo over der til dagen etter. Og da var det jo, det gikk jo da en 8-dags tid i alle fall, før det kom noen tyske soldater og noe sånt til Sandefjord. Jeg var jo nesten 7 år den gangen da, men jeg husker vi sto bak Uthus og glante på de stygge, svære, svarte tyske flyet. For de fløy veldig lavt, og broren min, som 3 år eldre, han... kom skrikende hjem fra skolen og sa at nå hadde Tyskland tatt Norge. Det var det som inntrykket. Vi gjemte oss liksom for de tyske flyet. For jeg skulle, bodde på Stokke og skulle til Tønsberg den dagen. For det var ikke noen ting som sa det at det skulle komme krig eller sånn. Og jeg gikk på stasjonen og tok toget til Tønsberg og skulle til en møbelforretning der. Og da jeg kom til Tønsberg, så var det jo fullt kaos der.
Og da sa de at krigen har brutt ut. Og jeg fikk ikke gjort noe ærende eller noen ting. Jeg måtte bare reise hjem. Da kom det en hel masse fly over her. Og da sto jeg der. Og den dagen skulle jeg på skolen. Og da kom naboen der borte. Og hun hadde en gutt. Så vi var like gamle. Og da kom henne bort til meg, kom bort til oss, og sa det at det ble ikke noe skole i dag. Ja, vi skjønte vel at det var krig, men jeg vet ikke om vi var klar over hvor ille det kunne bli, vet du. Så, men, nei, det var broren min, Edvard, han tok salonggeværet og fløy opp på loftet, og han skulle skyte ned alle flyene. Han var helt i 100, vet du. Jeg husker det var altså en norsk ubåt som var gått inn og lå, hadde vel kjørt liksom på grunna, inn på grunna, på Engø. Og da var det da en dag som det kom et tysk bombefly, og det fløy i lav høyde i cirkla akkurat over oss på Rove, og så ut, og så skjøt de med kanonene sine, det flyet da, mot den ubåten. Og de slapp vel noen bomber, bare et par tre stykker i vannet der, tror jeg. Men det var bare en nordmann som var ombord, og de andre hadde gått til land og bodde på en gård. Og ja, han kom seg jo i land, han andre mann også. For det var ikke sånn det at vi gikk og ventet og tenkte som så, og Gud, nå kan det hende krigen kommer, kan det hende han kommer før det og det. Det sa vi ikke, for det tenkte vi ikke på. Men hva skulle vi gjøre? Ingen visste noen verdens ting. De som at det var stasjonert da, i sånne tilfeller, til de nærmeste samlingsstedene. Og her var jo blant annet på Notodden og Hønefoss, og de reiste jo av sted. Jeg formidler at jeg skulle ut til Garden, jeg visste ingen verdens ting. Det var kaos, rett og slett. Vi visste ingenting, men noen reiste. Men da de kom til Moen, på Moen, så var det ingen til å ta imot der. Men omsider skal komme noen tyskere her. Hørte jeg det sa, jeg reiste ingen sted. Det som skjedde jo, det var jo dagen etter, så var jo, vi hadde jo ny, fin radio. Og den opplyste da var allerede Quisling-regjeringen tatt over radioen. De styrte alt sammen, så da var det bare propaganda. Og det var akkurat det samme med avisene. Det ble jo da styrt, eller de prøvde jo å være jøssinger, da, som det heter. Men Arbeiderblad, Vestfold Arbeiderblad, det gikk jo inn, det fikk jo ikke drive lenger. Og Tønsbergsblad, det var jo sånn som jeg forstod, de gikk jo da nazistenes ærend da. Og den informasjonen som vi fikk fra avisene, den var jo ikke noe å stole på da. For den bare holdt med nazisterne. Men radioen, den var også det samme. Men der kunne vi jo lytte på andre stasjoner. Men så gikk det jo bare kort tid, så måtte vi levere radioene. Og da hadde vi ikke, og da var det helt taust da. Vi hørte ikke, og så var det jo, man snakker om rykter og sånt, men det var jo voldsomt med rykter. Det kom rykter og sånt, men før da disse illegale avisene kom i gang. Og når de illegale avisene, men det var jo veldig farlig da, for det var jo de som løp rundt med dem, eller brakte dem da. Så jeg vet at til huset vårt så var det svogeren min som kom med den da. Og så leverte det til far da, som far og mor leste, men jeg skulle jo ikke ha noe greie på noe av dette, men jeg hørte jo godt den gangen, så jeg visste jo hva som foregikk, og jeg husker far hadde et stort kart på veggen da, som vi fulgte med på da, så
den første tida var nok den kanskje følelsesmessig den verste, da, for da var jo Hitler gikk jo fram på alle fronter, og spesielt på sjøen så var det jo veldig mange som ble torpedert og sånt da. Og det kom jo i den lille grenda Arendal, som det heter nå da, der var det vel 8 stykker som ble, og den siste, det var jo Reidulf Larsen, han ble jo skutt av tyskerne. Vi hadde radio hjemme, altså vi måtte jo levere radioene. Men vi hadde 2 radioer som vi leverte inn den ene. Og så mor hadde radio på soveværelset. Og hørte jo på London hver dag. Vi hadde jo radioer. De ble jo samlet inn. Og da hadde vi Myrvang. Og lokalet. Det ble tatt. Og der rigget de opp da. Og alle radioer skulle inn der. Og da var det noen, husker jeg, en som hadde gjemt, han gravde en hule inni et høylad. En stor hule. La hadde radioen der, og så kunne det komme noen til han da om kvelden, i all stillhet da. Og da kunne de krabbe litt inn der i den, og høre på radioen inn i den hula. Sånn var det flere som hadde, ikke akkurat sånn tilfelle med et høyla, det vil jeg ikke si. Men de altså gjemte så godt de kunne den radioen, fordi at det var, der kom det jo liksom noen sendinger fra England, vet du. Ja da, vi så tyske, og det jeg la merke til, de patrullerte jo på veien mot Melsomvik da. Og da var de veldig, veldig flinke til å synge, altså de sang, de hadde en sånn, tyskerne har jo takten. Men de hadde jo øvelser rundt omkring på området hos oss. Jeg husker jeg mor en gang, og var så litt dårlig for å ha den grås der. Så, og så kom hun med den søppelbrett med sånn søppel. Og da lå det en tysker, vi hadde en høneløkke inne i gården, og lå liksom for å gjemme seg for de rundt omkring. Og holdt på å kaste den rett i UFO, så vi fikk advart henne da. Så... Nei, altså, de tyskerne var rundt omkring på området, hadde øvelser og greier. Så det... Her var det jeg så de første tyskerne. Da hadde Einar og jeg vært i butikken. Så kom vi over her, så hørte jeg motorsykler oppe i svingen. Og så sier Einar, nå kommer tyskerne. Og da heiv jeg meg, det var en grøft her, da heiv jeg meg ned i grøften. Helt platt. Og så kom motorsykleren også og duret forbi, men da var jeg så nysgjerrig at jeg måtte kikke. Og da husker jeg så disse 3. Det var de første tyskerne jeg så. Før krigen og under krigen så var hovedveien mot Kongsberg og Rjukan, denne veien da, det var veien gjennom Arendalssognet. Altså du kan tenke deg disse på Lågendalen og det, det var jo ikke på langt nær så framkommelige som den veien. Så dette, tyskerne, de valgte da Andebu-Sorsen, som det vel egentlig heter, de valgte den, og det var helt klart at det var hovedveien. Og da regnet de også med at den hovedveien ville da eventuelt allierte hvis de gjorde invasjon. Dette var jo bygd opp for at det var jo Festung Europa, som Hitler bygde opp da, og da hvis de kom da, gjorde invasjonen og kom fra Tønsberg da, så skulle de tas der da. Og de trenet jo på det tyskerne da, det så vi jo med at de hadde la opp sprengstoff og sånt under brun som trening da. De tok jo det med seg igjen da. Så hvis det hadde blitt en invasjon så hadde de brune kun blitt sprengt. Men ellers så var jo tyskerne, de var jo
De kjørte jo veldig ofte på den veien, da, og de hadde jo også tyske skilter. Tyskerne satt opp egne trafikkskilter med tysk skrift og avstander og sånt. Det er utrolig, og det gror til, altså. Her sto det en mast, en kraftmast, og den ble bygd i begynnelsen av krigen. Og så var det Svein Erik Bergson, da han er jo veldig sånn historiker. Og så sier han at jeg har vært her nede, så der fant jeg en mast. Kjenner du til den? Ja, så, for den ble rivet, så bare fundamentet sto igjen. Og så sier han at der har tyskerne risset inn et hakekors, og så en ring. Nei, det er ikke tyskerne som har gjort. Det var ungene til han som var bestyrer på Fosnes, de var nazister. Og når de lavde dem, så var de ungene der, og de lagde et hakekors, også et solkors. Så her har vi den. Her har vi den. Der har vi hakekorset. Og der har vi solkorset. Det var jo solkorset, det var jo nazistenes kjennetegn. Og spesielt hun datteren da, hun, som jeg gikk i klasse sammen med, henne gikk med solkorset på hver dag på skolen. Og så var det en av guttene da, som reiva av det. Og da kom han, faren hennes da, på skolen og holdt en sånn kollektiv tale for oss da. At hvis de drev med sånt, så måtte det få alvorlige følger. Hakekorset og solkorset. Mange ganger kanskje det solkorset var sterkere, fordi at det var liksom blant oss da. Som, det var jo nordmenn her, og det var jo som nordmenn her, som de sveik jo vårt eget land da. Her borte i Solnes, der var det jo masse tyskere. Der var det jo tyskere hele tiden. Og vi gikk sammen med tyskere på skolen. Og da hadde vi, da var det, tyskerne hadde gymnastikksalen. Og to skolestuer på skolen, som ikke var i bruk av norske. Og også gymnastikks, nei, sløydsalen. Hele underetasjen var det tyskere her. Nei, vi gikk annet hver dag da. Og vi hadde jo aldri noe kontakt med tyskerne på skolen. Vi gikk jo for den skolen som vi gikk på, småskolen, da gikk jo forbi skolen. Og på slutten av krigen så gikk vi i stua til en av lærerne. For det var to læreboliger også på Melsom skole, men dem tok ikke tyskerne. Men de tok skolebygningen og gymnastikksalen og det greiene der de tok. Men det var jo noen da, så blant annet en som jeg gikk sammen med på skolen da, samme klassen som foreldrene var jo medlemmer av NS da. Og han, så var det en dag vi kom på skolen da, det var da jeg gikk i 7. klasse, så det var på vårparten. Så kom læreren vår også inn i klassen. Og så sa han hadde fått et brev fra NS-kontoret i Sandefjord. Og i det brevet der lå det da en lapp som var blitt funnet på gulvet i den skolestua. Og den var blitt sendt til NS-kontoret i Sandefjord. Og han lurte på hvem det var som hadde skrivet den lappen. Og der stod det: Leve kongen
ned med en NS og var noe sånn, ja, noe i den duren der var det. Og hvem som hadde skrivet det, da lurte han på. Ja, så var det ei da som reiste opp og sa at det er jeg som har skrivet, sa, og jeg mistet den lappen på gulvet, og den ble borte. Ja, og så bare tok han og pekte han. Og du, sa han, du fant den lappen. Og så tok du den med deg hjem, og så sendte de den til NS-kontoret. Og da, ja, da måtte han tilstå det da. Og det, ja. Det var jo ikke bare å være han etter det, altså. Og så kom da dette med lærersambandet, at alle lærere skulle melde seg inn i lærersambandet. Men da, når du meldte deg inn i lærersambandet, så ble du automatisk nazist, da ble du en NS-medlem. Og det var jo mange som gjorde nok fordi at de var redd for jobben, for de fikk beskjed at hvis ikke dere gjør det, så får dere ikke noe jobb, da blir det slutt. Og jeg husker veldig godt at det kom til Arendalssogn da. Da ble skolen stengt, og da gikk jo jeg i småskolen hos Frøken By, og da ble jeg en og en kalt inn til Frøken By. Og da sa hun det at vi skulle prøve å lære oss det og det og det. Vi visste jo ikke hvor lenge det tok og sånn. Og hvis det var spørsmål og sånn, så kunne vi bare komme og spørre henne som skulle få greie på det. Men Frøken By meldte seg ikke inn i NS eller i lærersambandet. Men Hornbø gjorde jo det, så han ble jo nazistlærer, som jeg gikk for da, siden. Men det viste seg jo det at der måtte jo nazisterne gi opp, fordi at det bare gikk en stund, for det var jo så overveldende av lærerinnene som ikke meldte seg inn, så da måtte de jo kjøre det videre igjen. Men det vil jeg si at disse lærerne som var med i dette sambandet, de fikk aldri en lærerjobb etter krigen. Og jeg kjenner jo i Stokke, så de hadde jo, som lærere så var det jo helt all right da. Det synes jo ikke jeg, han læreren vi hadde var da, men det var vel kanskje sånn. Men de fikk ikke jobb som lærere igjen, så det var en ganske, det var jo ganske sterkt for dem, for det at selv om de ikke hadde noe, så gjort noe spesielt feil da, så. Det var vel tidlig på krigen, eller så var det jo en del evakuering, altså fra Melsomvik. Vi hadde folk som bodde i husene rundt omkring, som kom, ble sendt innover i området. Så det var jo litt spent da. Det var jo, tyskerne hadde jo Solnes der, verven der nede. Så. Første gangen som vi måtte flytte, da flyttet vi til Stokke. Vi bodde på Vakbergskolen, litt grann. Og så fikk vi bort til middelskolen. Der bodde vi, ja, jeg vet ikke, et par måneder. Var det ikke 2-3 måneder, tror jeg. Jeg vet ikke ordentlig. Ja. Men det var i hvert fall noe sånt nå. Og så kom vi hjem igjen. Det som jeg synes var litt, vi hadde jo, idretten lå jo nede. Men vi hadde, det var jo sånn den tiden, det var store og små unger. Så de store ungene liksom tok seg av det som skulle arrangeres da, og hadde fyrstikkesket premie og sånne ting, og stod og hoppet litt og blyant der. Så det var litt, men det var litt aktivitet på den måten, men det var jo ikke noen arrangementer som samlet folk. Men det var liksom nærområdene prøvde å holde dette oppe. Vi laget jo fotball der av papir, og så sparket jeg med den da. Det var jo idrettsboykotten, den kom vel i 1 eller 2 år før. Vi ville ikke ha noen store forsamlinger, samsamlinger. For da kunne det kanskje spre seg litt annet motstander eller noe sånt. Så det var nok det som var motivet. Jeg måtte jo være med far i skauen da, annenhver dag. Vi gikk jo på skolen annenhver dag, og den dagen jeg ikke var på skolen, så var jeg med far i skauen. Da
Da var det tidlig opp om morgenen, og så var det å være i skauen hele dagen. Om vinteren så var det jo kaldt da. Og det var jo, men sånn var det. Det var ikke noe annen vei å gjøre det. Og vi hadde jo, på skolen så pratet vi da. Og da var det noen du pratet hadde tillit til da, og så andre som ikke du kunne prate med da. Det var også, for det var liksom ikke bare nazisterne du ikke kunne snakke til, altså det var en del andre som du også, og det ventet man seg til da. Og der husker jeg fra 1940 var det vel, det var det første året vel, jeg var med bare i skaven da. Og så var Einar med også da, for han bodde jo hjemme da. Og så var det snø. Og så husker jeg Einar gikk sånn da, vet du, og bra da. Men jeg måtte løfte armene for at det ikke subbe i snøen, og da husker jeg var irritert på at jeg var så liten. Jeg kunne ikke gå uten at hendene subbe i snøen, og det var ikke noe bra. Når man kom lenger utover i krigen, så var det var jo veldig dårlig med mat da. Vi hadde jo gris det første krigsåret, så hadde vi en såkalt villa gris da, men det hadde vi ikke siden, for du fikk ikke noe mat til dem da. Men vi hadde kaniner, veldig mye kaniner, så det kjøttet vi hadde, det var at far slakta en kanin hver lørdag, og den hadde vi til middag på søndag, og så det som ble igjen da, det lagde vel mor noe småsuppe eller lapskaus. Og så var det fisk, og vi fikk noe sånn fiskepulver, og det, eller, ja, og som du lagde fiskekaker av, og det var en sånn H, er det vel den heter, den fisken, og den, hvis ikke den blir flådd med en gang, blir tatt opp, så blir det sånn ammoniak, så det, og det, den ville ikke tyskerne ha, da, men franskmennene synes jo, det er delikatesse, da, men den ble, da ble den flådd med en gang, ble fisket. Og da vet jeg, mor stekte disse kakene, og da hadde hun ikke smør, så stekte de i tran. Så det var, men du spiste det som var, og så fikk vi brød. Det fikk vi, jeg vil ikke si kanskje nok, men vi fikk brød, og det var jo helt mørkt svart da. Så jeg går ut fra det var sunt da, men brød fikk vi. Og hvis du var under 16 år, så fikk du en kvart liter melk om dagen. Og den kjøpte jo vi på Fosnes, og da var jeg der og hentet melk annenhver dag, og da fikk jeg en liter da. Jeg skulle ha en halv liter, men vi fikk en liter da, så det var... Den melken fikk vi hele tiden, men det siste halve året, så fikk ikke noe margarin heller. Så mor lagde en slags grøt da, som vi hadde på brød, og så syltetøy. Vi hadde mye syltetøy, men så var det ikke sukker å få heller da. Men vi fikk noe sånn pulver da, som vi kunne blande opp i sånn at det syltetøyet holdt seg. Så syltetøy, det hadde vi. Men det er klart, vi som var her, vi bodde jo i gullgruve. Vi hadde jo hele fjorden full av mat. Og vi hadde jo oppe på Melsom, nede for bedelsen der, det gjorde det som var den gangen da, der. Der var det fettere, delte opp parseller. Der hadde vi poteter, grønnsaker, kål og gulrøtter og sånt, og purre og persille og... Som var merket. Det ble aldri borte en potet. Nesten hele Melsvik hadde det. Det var jo kontroll på dyr og sånne ting, på slakt og sånne ting, men vi hadde jo god mat hele krigen. Bonden hadde tross alt noe egen produksjon, men... De var jo veldig nøysomme, vet du, selv. Men det kom jo folk liksom på... Nå lå jo vi ved siden av jernbanen, og det kom jo folk på toget fra Tønsberg, og vel, prøvde å kjøpe litt
med mat og sånne ting, så vi hadde en del kontakter med dem, men det var litt skummelt jo altså, for hvis det ble oppdaget, så ble det som regel straffet. Altså potetavlinger, det ble kontrollert, og det ble rekvirert av tyskerne. Korn, det ble, der kunne vi ikke treske uten at vi hadde en kontrollør. Men så var oppnevnt da, i nærheten av tyskerne. Ettersom at det var vanskeligheter med mat og forskjellige ting, så var jo i søkelyset med å hjelpe andre. Vi følte det jo direkte. Ja, kan vi hjelpe til noe? Så hjemme på gården så var det, så satte vi av et visst areal, som vi kunne dele inn i parseller, som vi kunne tildele familier som hadde interesse av å drive sin egen produksjon. Og det virket bra. Så det var en del av det. Og så var det forskjellige handelsforrikt, vet du. Byene stod jo av handlende, som levde av å bytte varer, hadde jeg sagt. Det ble jo til det under krigen. Altså, jeg har det, og du kan, jeg mangler det, og så videre. Du kan si det at vi fikk rasjoneringskort. Og hvis man hadde fått kjøpt det som disse rasjoneringskortene dekte, så da tillater jeg meg å si at da hadde det vært velstand. Men du fikk jo ikke kjøpt det. Det var jo kjøtt. Vi fikk ikke kjøpt en bit kjøtt under hele krigen. Altså fra det første året var omme, så fikk ikke vi kjøtt. Og da var det... Det vi fikk kjøpt, det var, du fikk kjøpt litt havregryn, og det var noe, så fikk du kjøpt Norkaff, det var kaffe, det var jo slutt på kaffen, så det var noe korn som de brant av, det var jo ikke vi unger som ble opptatt av. Men så hadde vi noe som var bra, og det var nypete. Og det skal vist også være veldig sunt, altså vi drakk veldig mye nypete, men det lavde vi selv da. For det at det var nyper den gangen, og det plukket vi selv og tørket, for da hadde vi liksom lært at vi lagde en nypete. Men så var det bror min, Einar og jeg, vi fisket jo da, i elva og sånt, og i bekken. Men du vet, det ble jo ikke så mye av det, men vi lystret da, under krigen, og det var jo forbudt da. Og da hadde vi lyster, og så hadde vi, som lys, så hadde vi karbitt, og karbitt fikk de kjøpt på boks. Og så hadde vi karbittlampe, og det hadde far brukt, far kjente til disse karbittlampene, så han rigget til det, og så hadde vi reflektor. Vi fisket mye øret på det, lystret mye øret, og det var jo velstand. Så er det noe som jeg forteller, og det var at tobakken, den tok jo slutt ganske fort. Og da var det jo sånn at man avla tobakkplanter selv, og det var... Da var det to slag som jeg kjente til, og det var Virginia, og så var det bondetobakk. Og den grodde veldig fint. Det var tydeligvis både temperatur og miljø for tobakkplanter, og de ble store og fine. Og far han tok og tørka disse på ommen, da, for vi fyret jo med ved på alt da. Og både koking og sånn, så den komfyren, den var jo stor flate på, så der tørket han det. Og han skrodde, og han røkte det, det var jo skikkelig blå røykt. Så det var liksom, det var tobakken. Og så var det noen som sendte dette til tobaksfabrikker og fikk lavt sigaretter og sånt, men det var jo ikke i nærheten av ordentlige sigaretter da. Så. Faren min... Og guttene, de røkte vi aldri. Og da var det sirkus, vet du. Og i hagen der hadde vi jørgine rundt. Og så hadde vi ei gulroseng. Og så hadde vi tobakkplanter i resten.
var bondetobakk og fikk inn i huset. Og gutt nåde og trøste den som kom bort i det der. Vi manglet vel i grunn ikke noe vi. Til og med potetsmel laget de, for de hadde en sånn liten rasp med kunne bruke strøm på. Og Edvard puttet poteter, og så kom det ut sånn grøt, og så ble det skylt i mange vann da, helt til det ble potetsmel. Og sånn var det, og så hadde vi vel et jordbærstykke, og så hadde vi jo vel grønnsaker da, og vi hadde jo høner, og vi hadde griser, og melk, og vi var jo heldige, og så skulle du jo gi opp hva du hadde av dyr og alt sånt nå, men der prøvde de å jukse, for vi måtte ha noe å gi til naboen og sånn, for det var veldig god samhold da under krigen altså. Så pappa var særlig ei som, jeg tror mannen døde under krigen, de hadde tre gutter. Så der var han oppe med litt mat og greier, altså de hjalp hverandre og hadde det trygt og godt på den måten altså. Og når vi ble større så måtte vi jo være med på alt i fjøs og måke for hønene og være med under åndene. Og da husker jeg når vi skulle binde korn, jeg fikk ikke den knuten til, den gikk opp og så stakk det. Og potetet når det var søl og kaldt. Og, men da når vi, om kvelden, da når vi var inne i daglig, nei vi kalte det for kammerset, og satt der med strikketøy og koset vår, så da hadde vi det så godt at det. Så det var ferdig om høsten, da var det deilig. Jeg jobbet hos en da, det var Peder Døvle. Og der var jeg med og så pellet poteter da. For vi hadde potetferie en uke på skolen, vi skulle pelle poteter. Men vi pellet poteter, men det tok bare to dager, så var jeg ferdig med det. Og da husker jeg Peder spurte om, dette var på slutten av krigen, om jeg ville jobbe på låven. Mens du skulle treske, og det ville jeg selvfølgelig. Jeg fikk veldig god mat av fru Døvle da. Og når han var ferdig da, så, eller jeg var ferdig, så sier han det at du kan få en sekk med hvete av meg. Så hvis du går opp til Bøller Nilsen og så spør om han vil male du, så skal jeg ta det med opp. Og jeg tenkte at dette skal jeg overraske far og mor med. Så jeg dro opp til Nilsen og så gikk jeg inn til den og så sier jeg det. Jeg lurte på om du kunne male 50 kilo veite for meg, og da ble du litt forskrekket. Hvor har du fått den veiten fra det sånn? Jo, sa jeg, den har jeg fått fra Peder Døvle. Og så kikket jeg på meg, ja, dette vil jeg snakke med Peder om sånn. Og så malte han da de 50 kiloene med veite, så fikk vi veitemjøl og grøy på. Og det kjørte Peder ned til lokalet og satte bak utehuset på lokalet, for han trodde ikke å kjøre det hjem da. Og så var jo hentet det der. Så det var, da bakte mor veitekak. Og det var jo slutten av krigen, så det var jo strålende også. Så det var, det å bo på landet uten gård, det tror jeg var det verste du kunne. For bare i byen når du sto i kø, så fikk du, tror du fikk mer i byene enn du fikk på landet, for vi fikk ikke noe, det var enkelt bønder som du fikk kjøpt litt av da, men vi som ikke hadde noe gård og sånt, der var det veldig, veldig tøft. Det var en tid som vi unger i alle fall, man ble merket på livet da. Og jeg husker jeg gledet meg om kvelden. Det var maten jeg skulle få bare. Så var det. Det var snøtt med mat. Og liksom, det ble jo tildelt så og så mye da. Og til hver husstand, la meg si. For det var ettersom vi fikk jo to barn under krigen i. Så da ble jo liksom det. Regnet med det at vi var fire stykker. Så hadde jo jeg søsken som hadde gård. Så jeg fikk også kjøpt melk på nærmeste bondegård der bort på Fjenn da jeg bodde der. Da kunne jeg få 2 liter melk om dagen der. Og det fikk jeg. Men de leverte jo melk til meieriet, vet du.
Men så det var liksom, alltingen var så veldig begrenset, vet du. Ja, for smør var veldig dårlig, men husker jeg. Vi hadde jo ikke smør, så vi kunne nesten smøre på maten, vet du. Til og med 42, så var alt uvisst da hadde du vel ikke noe håp, tror jeg, som guttunge da. Og det tror jeg ikke foreldrene hadde heller. Men så var det jo i 43 og utover, så begynte du å se lysningen. Og du kan jo si på det siste krigsåret, da var vi rimelig sikre at det ville gå den rette veien. Og det som jeg var veldig interessert i, det var jo flya da. Og da var det jo oppe i Arnadal, så var det jo veldig mye fly på slutten da. Du kan si når de bomba Horten, så kom jo disse flya, de samlet seg over Andebu, for de var inne i landet når de samlet seg, og før de angrep Horten da. For langs kysten, der var det gjerne skyts og sånt, så de gikk der. Og når de bomba Valle, så var det jo, da kom de opp langt innenfor kysten, og da kom de over her og svinget ut over Valle. Så det var jo, det var et voldsomt bråk da. Du kan tenke deg at når det kom, sånn som de bomba Valle, da var det 119 fly. Og de fleste av dem da, de 107 var det vel, det var jo Lancaster, de hadde svære fire motorer. Og når det kom over, så begynte de å bombe. Så det var et voldsomt sirkus, da, for å si det sånn. 4. juledag, 1944, om kvelden, så var det var jo ikke lys noen plass. Men vi satt inne, men så gikk jeg... Jeg skulle ut en tur til V, tror jeg det var, i Værsjø. Kom ut, så var det lyst som dagen, vet du. Og så hang det lysbomber hele veien utover. De hang vel over, ja, Lange og nedpå der. Og ja, lenger innover også. Og da jeg inn og sa fra der, så var broren min og far og jeg, vi gikk ut og sprang opp på fjellet for å se bort. Og da hørte vi plutselig flydur innenfra. Så dukket det opp 2 svære 4-motors bombefly. De kom akkurat over daler og i lav her. Vi så liksom rett mot dem. Og det ene, det var full fyr i. Den høyre vinga var særlig den som brant. Og flammene sto bakover. Den andre gikk litt grann høyre, og så ut over Sandefjord, og så skjøt, begynte jo. Hørte vi jo flyalarmen og liknande kanonene der ute. Og så plutselig så hørte vi da et kraftig drønn. Og så var det plutselig opplyst noe voldsomt blink. Og da var det der ene flyet, det datt ned på Yaris kjemiske fabrikker på Vera. Og så det hadde full bombelast. Og det var den som smalt da, det var 7 kanadiske fly. Og det var 7 mann ombord i det flyet da. Så de ligger begravd oppe på Sandefjord kjerkegård, de fant noe av dem. Så ble det jo på folkemunnet dette med hjemmefronten da, for det var jo en del mennesker som forsvant da. Og noen rømte og... Det var jo stadig noe sånn bevegelse da, men dette med hjemmefronten, men vi visste veldig lite om det. Men vi visste at det var noe som het hjemmefronten, og det var jo en ganske stor organisasjon som ble bygd opp med Milorg. Og så ble jo det opprullet.
på grunn av angiverier. Og så kan si nazistene, de var vel mange ganger veldig farlige da, fordi at de infiltrerte seg og også anmeldte da. Og da var det jo mange her i Vestfold som ble arrestert, men det var jo noen som skjærte klar også da. Men så ble jo dette bygd opp på nytt da. Men det var jo også farlig da, fordi at det var jo dem som gjorde motstand mot dette, det var, de ble jo risikert å bli henrettet da. Og da skulle jernbanen, da var det jo jernbanen, de sendte folk sørover med jernbanen da, og da ble masse av dette ødelagt. Og da vet jeg, dette er jo fortalt etter krigen, at de som var i Milorg i Stokke, de reiste til Sandefjord for å sabotere, og de som var i, bodde i Sandefjord, de reiste til Stokke, sånn at de ikke skulle kjenne hverandre. Og da husker jeg det var rundt klokka 8 om kvelden, da husker jeg det smalt, hørte kunne smelle, og da sprengte det en masse sånne sporveksler, og den brua som er når du kjører ned Dølabakken og så kommer inn i Sandefjord, den jernbanebrua der, den ble jo sprengt da. Vi ante ikke det, vi, at dem var på skauen altså. Men de kalte det bare det, at de var på skauen, lå på skauen. Ja. Og det var motstandsbevegelse. Ja, i små grupper kanskje, men dog, de liksom viste sin motstand. Enten 43 eller 44 som de var oppe på Hardangervidda og tok imot slipp fra engelskmennene, sånn våben og sånn da. Men det fikk ikke vi greie på, men jeg kunne ikke skjønne at broren min var så brun hver gang han kom hjem. Han hadde vært på fjellet, vet du. Og så var det jo da dette som vi bare hørte fly av da, om natta. Og det var jo disse flysleppene. Og de kom jo nærmere og nærmere sivilisasjonen. Og det var jo i Vestfold var jo veldig mange slepp som de slapp våpen da. Og det nærmeste oss det var jo på Grorudvannet eller Gjelsås. Og det er jo ikke, men ja, i luftlinje så er det en kilometer fra der jeg bodde da. Og når disse store flyene kom over, det bråket jo noe så voldsomt. Og da slapp de jo ned forskjellige slags våpen da. Blant annet den som var veldig mye brukt da. Det var en stengun. Og den er jo da plombert, altså den er jo ufarlig. Men det var det våpenet som det var mest brukt. Det var et veldig enkelt våpen da. Og der var det jo sånn at man kunne bruke både engelsk og tysk ammunisjon i den. Men den ammunisjon som de brukte her, den kunne ikke bruke de tyske. Og det magasinet her, det var jo lett å bytte, bare trykket på den dro ut, og det var vel 32 skudd i magasinet. Og det er såkalt tungt sluttstykke, og det er jo så enkelt at det var jo farlig, hadde jeg nesten sagt. Og det løpet er jo ikke langt, så man kan jo ikke si at det er et... Det er jo ikke noe presisjonsvåpen, men det er et nærforsvarsvåpen, og da hadde man her, og da kunne man bruke, kunne man veksle her mellom enkelt skudd, eller man kunne bare holde den inne og så tømte den hele magasinet da. Så det var stengun, det var det som de liksom hadde. Amerikanerne, når de droppet, så kom de med finere våpen, da de kom med US-karabin, og de kom med Smith og Wesson, tønnerevolver og litt sånt. Så dette var det. Og det var veldig enkelt å plukke fra hverandre og smøre opp litt og sånn. Ja. Fra siste halvdel i januar, 45, så klokka 8:30 en morgen var på jobb da, så gikk flyalarmen. I byen. Og så plutselig så kommer det et
en tomotors jager. Jeg husker ikke navnet på de jagerne, eller den jageren. Den var kanadisk. Den kom i lav høyde, hadde kommet inn da hele fjorden. Vi gikk over Freberg, over Gokstadhaugen, og kunne, vi sto nede i gartneriet der ute og så de to flyverne. De fløy opp og akkurat over der luftvernet var oppe på Øvre Hasle, over Mølleråsen, og ned over, og fulgte over jernbanealleen ned og ut Sandefjordfjorden. Og så gikk det vel en par dager, og så var det der igjen, klokka 8:30. Og det kom 3-4 ganger hver eneste uke, fram til 1. april, kom den der jageren. Vi kalte den for 8:30-bussen. Når det gjelder denne slippvirksomheten og den flyvirksomheten, så, som var spesielt på slutten av krigen, så var det ikke mindre enn, jeg tror det var 31 eller 32 store fly som datt ned her i Norge, som i forbindelse med denne slipptjenesten. Så det var ganske store tap i forbindelse med den slipptjenesten. Og de ble skutt ned enten av nattjagere eller av bakkeskyts. Da. Men så var det mange også som ble isa ned og fikk forskjellige problemer. Da. Så det regnes vel det at det til den tjenesten som gikk til hjemmefronten, så var det 30 eller par og 30 fly som datt ned. Vi bomba Valle, så stod vi bort på fjellet der. Stod vi hele kvelden. Det var jo helt utrolig å se på da, og høre. Ja. De kom jo opp langs kysten der og svinget, og så gikk vi ut på Valle. Visste du at det var Valle de skulle ta? Nei. Når vi sto her, så var ikke vi sikre på om det var Tønsberg eller hvor det var også. For det ligger på linje, vet du. Men dagen etter, så vi var på fjellet her, så vi det, og da hørte vi da at det var Valle de hadde bomba. Og det var jo tragisk. Vi hørte jo at tyskerne dro seg sørover, og det kom jo da gående, det et kompani, de kom gående forbi gartneriet der. De kom forbi Rosta og hadde gjort, og jernbanen var jo sprengt, vet du, så det fikk ikke noe jernbanen. Og de hadde visst gått helt over fra Trondheim. Og de var så slitne, og de gikk ned til byen, og da skjønte vi at nå er det snart stopp på det her. Og den siste dagen da, 8. mai, da, så da hadde vi fått, altså han sjefen, han som eide gartneriet, han var sjef for en sånn Milorg-gruppe, han i Sandefjord og omegn. Så han kom, eller vil si det var frua som kom ut på trappa og sa fra at nå er det slutt. Og så, da var vi hadde en masse benkevinduer som skulle legges på, og vi la på benkevinduer og så matter, halmmatter oppå der. Og da kom noen kamerater og man syklet på veien, da skulle de hjem fra jobb. Nå må dere slutte å arbeide, nå er det fred, kom dere hjem. Det var jo en optimisme som var helt, helt enestående. Alle var optimister. Men det var jo mye sorg blant mange da, som hadde mistet sine. Men det første som skjedde, det var, vi fikk jo greie på dette, ja, det var jo sånn fem-tida om kvelden, så kom dette til Arendalsson, og da begynte jeg å kime med kirkeklokken.
Og så var det jo da med en gang, da skulle vi ned til Fossnes da. Og da husker jeg det at bilen til kornmagasinet, de hadde en Chevrolet lastebil med generator. Og da kom den nedover Liabakken, og så stoppet den da ved et hus der som det var nazist. Og da husker jeg det hoppet ut 6-8 mann da med geværer. Og de hadde jo da bind på armen da, sånn hjemmeværnsbind. Vi visste jo ikke noe, eller jeg visste jo ikke noe om det sånt noe da. Og omringet hus, og så arresterte dem. Og da var det stor, stor jubel da. Blant folk også var det jo, under krigen så var det jo, vi måtte jo blende vinduene. Vi fikk jo ikke slippe ut noe lys. Og alle hadde jo blendingsgardiner, og vi hadde vel noen vinduer så var dette permanent da. Men det vinduene som måtte ha lys, da måtte du dra ned dette om morgenen, og så på noen kvelden. Alt det ble jo dratt ut da, og så brent, tente bål, og så var det flagg. Alt som heter flagg, det ble jo tatt fram. Og da var det jo, da kan du si, da ble det en sånn veldig samhold da. Og da husker jeg det at Tønsbergs blad, det ble jo plutselig et Jøssing-blad da. Og så da var det Tønsbergs blad stod der, og så stod det Vestfold Arbeiderblad der. Så de trykte den samme avisa. Det er jo litt enestående da, for den gangen så var det jo litt skille mellom Tønsbergs Blad og Arbeiderblad da. Men de sendte ut dette i fellesskap. I Stokke begynte det 7. mai. Og da husker jeg togene kjørte med fløyta på hele tiden. Ja, presten begynte å ringe i kjerka. Han var jo veldig ivrig, sånn motstandsmann. Men jeg husker den første 17. mai, vet du, det var jo, da var det tog med, hjemmevernet var jo liksom, gikk i tog, husker jeg, først i toget. Så det var virkelig stemning den gangen, altså. Men så skulle vi gå i tog. Og da skulle vi gå fra kjerka da, og så opp til idrettsplassen. Og det var jo sånn i Arnadal da, at vi gikk jo ikke tog under krigen da, men før krigen og sånn, så var det jo det at skolelæreren gikk jo foran da. Det var jo, ja, Arnadal så var det hverken lensmann eller prest, altså da var det skolelæreren som var liksom den høye herre. Og da kom jo Hornbø da, som skulle gå, og da var det en av bønnene som jeg kjente godt, som gikk bort og leide den vekk. Han fikk ikke gå i 17. mai-toget. Så da hadde vi på oss det med klær som vi hadde da. Og det var jo ingen som gikk fillete den gangen. Alle hadde et sett med gåbortklær da. Så det var det fineste vi hadde da, som vi tok på oss da. Og da var det flagg og sang og jubel. Vi satte poteter. Den 7. mai. Og klokka 4 om ettermiddagen, så kom det en ned fra Stokke. Det var teppebyggelsen her da. Og hjem til oss, og så hadde jeg at nå var det slutt. Nå hadde tyskerne kapitulert. Det var den 7. mai klokka 4 om ettermiddagen, men jeg fikk greie på det. Så det er egentlig frihetsdagen. Men så fikk jo ikke, de skulle jo samles og ordnes de norske da. Så det ble jo 8. mai som ble dagen da. Så det var det. Men det gikk mot, så vi ventet noe som helst på den dagen. Da kom mye hjemme, men de var jo nesten gærne. De skjøyte jo vilt oppe i kjellerbrekket der i lufta. Og da kom de ifra forskjellige steder. Og tyskerne, da ble jo dem samlet her borte med båter. Der lå de tyske minefartøyer her.
Og dem, det ble sagt da, at de fant ikke et gevær ombord i de båtene. For det hadde de antagelig dumpet. Ja, for den dagen som vi skjønte at det var fred, eller det, så bodde vi på Fens bolig, og så lukket jeg opp vinduet, og sånn tilfellig. Og så fikk jeg se at på nabogården heiste de flagget. Og da sa jeg, så fikk jeg se damen som sto og heiste flagget, for det var datteren på gården. Og så sier jeg, hva er det? Jo, nå er det fred, sa hun. Hva er det du sier? Er det virkelig? Jo da, og flere på gårdene heiste flagget. Og det kan du tro var jubel. Ja, det husker jeg altså. Pappa hadde, de skjønte jo at det gikk mot fred. Og hadde pusset opp flaggstanga og alt. Det var opp med flagget med en gang. Og så hadde jo tyskere, eller de hadde jo tatt radioen til alle da. Og da var så utålmodig at ikke vi kunne få det med en gang, vet du. Men jeg tror Odd hadde en sånn sender bort på Bryggerhuset altså. Men det visste jo ikke vi noe om da. Nei da, da var det stas altså. Men da var vi utålmodige, da ville vi at alt skulle bli bra med en gang, men det tar sin tid det, vet du. Det gikk veldig sakte. Det som vi fikk fort, det var brød, smør og melk og sånn. Det ble det jo på landet mer av. Vi fikk mat, det må jeg si, der var jo nordmennene flinke da, fordi at vi fikk mat og sånt nå, og jeg husker det at det kom en båt med sko, og amerikanerne de hadde jo sendt en masse sko til Norge. Og da var det butikkene på Stokke, det var vel i alle fall én skobutikk der. Da ble det meldt da, at vi kunne gå dit, det var om sommeren da. Og da husker jeg søsteren min og jeg, vi gikk dit ned, så vi var der tidlig. Jeg tror vi gikk hjemme fra klokka 5 om morgenen. Og da var jo den lange køen da, for de hadde jo ligget der om natta. Og da kom ikke vi inn før klokka 5 om ettermiddagen. Og da husker jeg, da var det numre som, på sko som jeg hadde, så jeg fikk ikke noen sko. Så da var det å gå hjem igjen til Valbøen på det du hadde da. Det var liksom... Så det tok veldig lang tid, og du kan si det at det før biler og sånt ble fritt, det ble vel ikke fritt før i 58-59. Så det gikk suksessivt, og det var jo mye av materialer og alt sånt som gikk til Nord-Norge. Og det var jo rasjonering på mange ting i lange, lange og flere år etterpå da. Men optimismen, gleden, den var der. Og alle jobba, men du spurte ikke hva du skulle gjøre. Du bare fikk deg en jobb, så jobba du. Folk var glade da. Veldig glade mennesker. Men etter krigen da, så ble vi jo samlet i leirer. Vi samlet, tror du, i Ullholm og i Tønsberg og et sted. Og så brukte vi det etter... og luke kålot og sånt nå, og våren, den 8. mai da det var slutt da, på krigen. Og da ble de delt ut i puljer, da kunne du melde ifra at du ville ha arbeidshjelp, så kom de. Og da kunne de kjøre en med det, og hadde oppsyn av en norsk en. Den opplevelsen, den var i grunn merkelig. For de var veldig høflige og underdanige, vil jeg si, men de opptrådte veldig pent. Ja. De hadde jo en norsk en da som skulle passe på. Han var bevevende av han da. Men så var det en tysker blant de som var vi hadde hjemme, som at stakte skøks. Forsvant bort i skjæren. Og det så jeg, og så sa jeg til henne at nå får du passe på.
Men så sa han at nei, det har nok jeg noe med, sånn. Er du ikke en tysker, da, sier jeg. Jo, du er en offiser, sa han, men han står under en annen kommando. Åja, så gjør det, sier jeg. Hva er den som passer på han henne, da? Det fikk jeg ikke noe svar på. Han kom tilbake til gjengen sin. Ja da, men han gikk fritt, han. Ja, altså, du kan si det at vi hadde jo ikke noe anledning til å gå noe realskole eller noe sånt. Det var helt utenkelig for oss da. Og, da jeg gikk i sjette klasse, da var jo Hornbø læreren vår i hele sjette klasse. Og da sier jo han, da var jo to stykker da, som var flinkere enn oss da. Og da sier han at dere kan begynne klare å komme inn på realskolen, men dere andre er så dumme at dere kommer ikke til å bli noe av. Det var det vi fikk da. En av disse to begynte på realskolen da, men det vi tenkte på da, det var sjøen da. Og da var vi ute i verden og så hvordan det så ut andre steder, og det var gripende da. Sånn, og da var det jo hvalfangst som har det var jo det vi så frem til for hvalfangerne. De tjente jo dobbelt så mye som andre da. Jeg hadde jo aldri sluttet med hvalfangst hvis jeg hadde fortsatt. Det var så spennende, og det var så interessant. Og i ettertid så kan jeg jo si det at den jobben som en gjorde der, det tenkte å utmagre som Europa var, og de fikk alt dette fett. Og mange hadde jobbet med å bygge både hvalbåter og kokerier og sånn, så det var veldig bra.